Hola amigos, ja, nå befinner vi oss rett ut forbi byen Santander. Jeg har vært på en tur med Sigurd noen dager. Sigurd kom jo på besøk til oss, samtidig som hetebølgen kom på besøk til oss, så vi tok rett og slett og drog av gårde til først til Porto i Portugal. Den byen, den har jeg besøkt for 7 år siden, da var han veldig fin. Nå var han så utrolig preget av forfall, finanskrise, og alt det som juks og juggel, tull og bøff og faenskap, det får du kjøpt i Porto. Jeg vil bare advare alle mot å dra til Porto eller Portugal. Jeg vil si at du gal hvis du drar til Porto. Ingen plass å besøke. Ikke sånn som det har utviklet seg nå. Det var rett og slett blitt et drittsted. Men vi hadde det noe kjekt allikevel, altså. Det må jeg jo bare si. Det var en vittig busstur. Det er noe av det sprøeste jeg har sett i sentrumsgatene. Sånn som de ga på der. Det var helt sinnssykt. Så dro vi videre til... Jeg hadde tenkt å legge oss til på signalstasjonen på Los Barres. Det det nordligste punktet i Spania. Men det var det bare en sinnsvagt dyr og dobbeltseng tilgjengelig. Det var med jo 3 personer. Og sinnsvagt dyr og dobbeltseng, det ikke det vi på jakt etter heller. Så. Nei, vi fant et koselig pensjonat, hvor vi betalte mindre for alle 3 enn det de ville hatt for 1 person i denne sinnsvagt dyre dobbeltsengen. Og så når vi kom ned der til den byen som også ligger på det nordligste punktet, så var det faktisk ganske bra sikt. Oppe på signalstasjonen var det bare tåke. Og tåke, det vel noe vi har hatt problemer med helt siden vi kom til Portugal. Og så fulgte vi sjøen langs fra Porto opp til det nordligste punktet, det var bare tåke. Men med sjøen der, som sagt, så var det ganske ok. En liten stund. Så drog vi videre til... Ja, vi havnet på den mest sinnsvage veien jeg har vært på, tror jeg. På vei opp til Corradonga, Picos de Europa. Hvor vi egentlig ikke hadde tenkt oss å kjøre, det var en sånn GPS-feil. Så brakte oss der til. Men vi kom oss nå ned igjen, og vi fant en veldig koselig kystby som heter Ribalacera, heter den vel? Ribalacera, ja, jeg tror det var det den heter. Senja, nei, ja. Dere får rett og slett bare lese det på Facebook, jeg har skrevet det riktig der. Vanskelig navn på den byen. Men den var utrolig koselig, altså, så der kommer vi da tilbake igjen. En senere anledning. Ikke minst også til den nordligste punktet, for det pensjonatet der. Det ga også mer smak. Men problemet med denne tåken, og den har da forfulgt oss siden. Nå har vi kommet nesten til Santander. Sigurd han dro videre nord for en del timer siden. Han er vel midt i Frankrike nå, tenker jeg. Og ja, det har vært altså noen veldig kjekke dager, men det er dessverre slutt nå. Vi har lagt oss til på denne campingplassen her, ikke så voldsomt langt ifra Santander, og her regner det. Ikke intenst, men det er sånn yr i luften hele veien. Så vi har forsøkt å besøke Santander mange ganger, aldri klart å gjøre det med fint vær. Og det blir vist heller ikke denne gangen, for det skal vist ikke være fint vær i morgen heller. Så da kjører vi retning Plasencia, sannsynligvis kjører vi helt til Plasencia, for å få litt sol og varme igjen. For det er jo det som er Spania, ikke tåke. Kan jeg se bak meg nå? Ikke håpløst, men ikke akkurat det vi har lyst til å ha. Altså, dette kunne egentlig vært tatt i vinterhagen til søsteren min på Klepp. Men der er det faktisk fint. Jeg har nå skrevet nettopp en melding, så jeg er jo glad for alle som i Norge. Alle som måtte ha fint vær i Norge, for det er jo unntagene. Men dessverre er det unntagen at det er fint vær i Santander også. Nei, vi får ha det bra, og så ser vi hva tid jeg kommer med en ny videoblogg. Det har vært lenge siden sist.
dette har med at jeg blir så forbannet på dette her faens kjekke faenskapet på Facebook. Jeg blir rett og slett drittsur av det. Det bare sånn det. Men Allfriend har kommet tilbake. Så sjekk opp det. Allfriend.eu. Jeg håper at det ikke forsvinner før jeg forlaster denne videoen. Jeg vet ikke. Jeg håper det kommet for å bli. For kjekt var jeg for det nettverket. Vi snakkes, ha det godt.